som også kommer til senere. Det står litt i den brosjyren som blir delt ut, eller ble delt ut. Som unge, som ikke jeg trørte å fortelle til mine foreldre. Jeg vokste opp på en gard, vi drev med høner og griser. Far var bussjåfør og var borte hele dagen, og mor stelte høner og griser, sånn at vi unge, vi hadde ikke noen sånne aktiviteter. Vi måtte finne på det vi skulle leke med selv. Og på nabogarden, på Solberg, der hadde de en fantastisk flott låve. I nedre etasje så var det møkkakjeller, så der var det terri. I første etasje så var det grisehus. I etasjen over der så var det hønsehus. Men oppå hønsehuset så var det et hønsehusloft. Og der fant vi en stege, og så klatret vi opp på det hønsehusloftet. Og der var et vindu vi kunne åpne. Og hva tror du vi gjorde der? Hoppa ut gjorde vi ikke, nei, for det var 14 meter ned. Men vi lagde papirfly, og det var så fin utsikt der. Og så konkurrerte vi om hvem som kom lengst ut på jordet. Så ligger det et fly til hvert barn, sånn at det... Da kan dere ta hvert deres fly, og så kan dere leke med fly etter at dere har åpnet. Så dermed så er det vel på tide å klippe snora, eller hva sier du, Morten? Ja. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Der står Ingrid, og det er bare å komme ned og få seg brus og boller og være med på feiringen. Ja, det ordner meg veldig fint her. Så snur vi arket, og så bretter vi kanten der. Og så tar vi andre kanten, og så snur vi arket og bytter den veien. Så folder vi inn, stryker godt i kanten. Så tar vi den fliken fram, og den fliken fram, og enda en gang. Og andre veien, holder på der og skyver den fram. Holder på og skyver fram, så snur vi flyet, bretter fram snuta, og så bretter vi hele vingen, og tilbake, og andre siden. Så har vi stabilisatorror. Stabilisatorror. Så begynner det å ta form. Og vi tar på luftbremsen der. Og flyet er ferdig. Sommerhalvåret så prøver vi også å ha det, det er nede på det som heter Montebello-brygga. Vi har en fantastisk brygge som ligger helt nede på Søremesna.
Kort vei med sti ned dit, som det er godt å bade.